Lahn, skum. Denne er da basert på en roman av James Baldwin, og det er folket bak Moonlight. Er det som er? Det stemmer. Barry Jenkins er på tur igjen, og han har lagt sin Oscar-bud inn, og fått napp på 3 stykk. Wow. Ja, ja, så screenplay og musikken, og Regina King. Så her er det noen som da har dramatiske chops, ja, som skal vises igjen, og historien her er tåredryppende, tror jeg. Det er dramatisk, veldig tunge greier. Mhm. Harlem, 1970-tallet og utfordringer der, det blir bare, det blir dramatisk, Kenny. Mm. Det er det som jeg tror. Ce qui ne me tue pas me rend plus forte. Gaspar Noé kommer her inn fra sidelinjen med en visuelt slående film. Fantastiske bilder. Vi har sett traileren, Kenny. Hva er dette her? Jeg så Sofia Boutella, og det var noe med en sangria og dansere på 90-tallet. Og jeg tror det kom noe opp i den drinken der, som får folk til å havne veldig langt nede, eller veldig langt oppe. Det så interessant ut, men jeg vet ikke helt hva jeg så. Det kan jo være, altså, hvis du er veldig langt nede og har lyst til å havne veldig langt oppe, så gå og se denne filmen. I need you to destroy a girl called Alita. You made the biggest mistake of your life. And what's that? Underestimating who I am. Hjertebarnet til James Cameron står nå på dørene til å komme på kino her i Norge. Han hadde ikke tid nok til å lage dette selv, så han ga egne prosjekter over til Robert Rodriguez for å ivareta dette. Hva tror du, Kenny? Vet du hva? Jeg vet ikke hva jeg skal tro, men det ble veldig spennende, for Robert Rodriguez lager jo veldig tøffe filmer, litt sånn som Tarantino. James Cameron er veldig nøye i hvordan han lager film, og dette handler om kunstig intelligens, noe som fanger interessen min veldig. Litt skeptisk i forhold til jeg har sett Ghost in the Shell for et par år siden. Jeg håper han blir mye bedre. Jeg tror han blir visuelt bra. Men jeg er skeptisk, men jeg håper. Jeg håper veldig på denne filmen. Jeg gleder meg til sånne type filmer som dette her. Det kan bli vanvittig gøy, men det kan også lande litt flatt. Jeg håper på veldig gøy. To Drive, norsk dokumentar om Solberg-folk som skal kjøre bil, er det som er. Ja, Oliver Solberg, 15 år gammel, følger med da her i hans forsøk på å bli minst like god som faren, kanskje bedre. Når Petter Solberg ble verdensmester, når da Oliver Solberg var 2 år gammel, så han er der en som har fått rally på maten og overalt i alle middelstid, alltid sammen, så er det nå Oliver Solberg. Det er interessant å se inn i den verden, vi kan ikke så mye om han, så jeg tror det blir gøy. Just tell me, son, where you want me to bury you. I'm not going to die. Anyways, here I am, still here. So thank you. Thank you for coming. Let's see if I sink or swim. Sterke skuespillere som Julia Roberts og Lucas Hedges, tunge, dramatiske folk, og rus, og ungdom, og litt akkurat, er det som er han?
Ja, begge skuespillene har vært i Oscar-sirkuset innom. Det vet jeg at de leverer varene sine. Filmen er for øvrig da regissert av Peter Hedges, som også har skrevet det og produsert dette. Han er faren til Lucas Hedges. Her har det virkelig familiedrama på gang, både i produksjonen og på lerretet. Selve filmen har et underliggende mysterium som jeg finner ganske interessant, for han utfordrer seg når du ser traileren, så der er noe stilig her. Så jeg har tro på at den er underholdende. Gå og se den, sier jeg de som er. Vi er tilbake neste uke. Ha det. Husk å gi en tommel opp hvis du likte videoen, og ikke minst del den. Del den til andre som du vet lurer på hva som går på kino. Det er mange slike filmer ute. Takk for i dag.